Om et år er det kommunevalg. Denne uka dro Erna Solberg på storbyturné for å begynne malerarbeidet. Nå skal alle landets rødgrønne byer bli blå. Etter neste kommunevalg så skal flest mulig ha gleden av å bo i en høyrestyrt kommune i Norge, altså at 50% bor i en høyrestyrt kommune. Ja, statsminister Erna Solberg markerte denne uka starten på den lange valgkampen fram mot valget neste år ved å dra til Tromsø, Trondheim, Bergen og Oslo. Og det skal vi også gjøre i Politisk kvarter her i dag. Og vi starter i Tromsø, der Arbeiderpartiet styrer byen sammen med Rødt og SV. Men det ønsker du å få en slutt på, Jens Johan Hjort. Du er ordførerkandidat, eller i hvert fall så ønsker du å bli ordfører i Tromsø for Høyre. Velkommen til Politisk kvarter. Tusen takk. For 4 år siden så gikk du ut av politikken fordi du ikke fikk viljen din med hvem som skulle være med deg på laget videre. Så ble du advokat igjen og leder i Advokatforeningen. Og hva gjør at du nå må tilbake igjen til politikken? Nei, det er litt flere grunner, men den helt åpenbare er at jeg aldri har gjort noe som har vært så meningsfullt som å være ordfører i Tromsø. Verdens beste kommune. Og det høres kanskje litt svulstig ut når jeg sier det, men nå har jeg også TripAdvisor med meg, for de har kåret Tromsø til Europas mest ettertraktede reisemål og verdens tredje mest ettertraktede reisemål. La oss ikke få en krangel om det beste reisemålet her i Politisk kvarter. Kanskje du heller forteller oss hvilken sak du skal vinne på? Du, vi merker nå at Tromsøs befolkning og næringsliv, de ber oss om å komme på banen med et alternativ. Vi opplever at sittende styre ikke har tillit til næringslivet. De kaller dem velferdsprofitører. Det er overskridelser på økonomisiden. Tromsø er på 408. plass på kommunebarometeret, og det er jo ikke så mange flere kommuner å ta av. Det synes å være en manglende evne til å prioritere blant alle de gode formål. Og man har avviklet fritt brukervalg, som er noe som mange tromsøværinger har satt pris på som et alternativ til kommunale tjenester. Og så til slutt så synes jeg at Tromsø har brukt innestemmen nå i den siste 3-årsperioden. Tromsø trenger å markere seg nasjonalt, og i så måte så er det veldig hyggelig å være her sammen med Oslo, Bergen og Trondheim. Valget i Tromsø virker åpent akkurat nå. Arbeiderpartiets ordfører Kristin Røymo gir seg, og de har ikke bestemt seg for hvem som skal stille mot deg eventuelt. Hvilken sak, hvis du skal trekke fram én sak, er det som mest kommer til å skille dere? Jeg tror nok at dette med fritt brukervalg vil være noe som skiller oss, det som skiller oss mest. Vi innførte dette. Jeg var sammen med Erna på besøk hos en mann som hadde dette i fjor, og som er gått opp i 90-årene, en krigsveteran, og han var på gråten over at man nå ville ta fram dette tilbudet. Ren ideologi som gjør at man ikke vil videreføre det. Vi ønsker at man skal ha et godt kommunalt tilbud og et privat tilbud ved siden av, og det ønsker vi på flere områder. Jeg har ikke med noen fra venstresiden i Tromsø, men jeg har noen med fra venstresiden i Oslo. Der styrer Arbeiderpartiet sammen med SV og MDG med støtte fra Rødt. Og ordfører Marianne Borgen fra SV, i går kveld så nominerte Oslo SV deg på ny som toppkandidat på lista. Det vil si du ble nominert av nominasjonskomiteen. Møtet skal være senere. Du nådde pensjonsalder i år. Hva gjør du at du vil ha 4 nye år som ordfører i hovedstaden? Ja, jeg synes det er en utrolig morsom jobb og et stort privilegium å få lov til å være med på å styre hovedstaden i Norge. Vi har gjort mye på de litt over tre årene vi allerede har holdt på, og vi jobber hardt hver eneste dag for å gjøre denne byen enda mer aldersvennlig, barnevennlig og grønnere for folk. Og det å få lov å fortsette med det, og få lov til å utvikle byen til å bli enda liksom mer inkluderende, rausere og alt det som vi nå jobber med, det er det som er min motivasjon for fortsatt å drive med politikk. Derfor så har jeg sagt ja til nominasjonskomiteen og stiller meg til disposisjon for 4 nye år. Men å sørge for at pensjonister som Jens Johan Hjort snakker om skal få velge om de kan få mer private eller kommersielle aktører, det skal dere ikke ha noe av? Nei, jeg tror ikke det er det folk er opptatt av. Folk er opptatt av å kunne ha frihet til å kunne styre sin egen alderdom og få lov til å ha et variert tilbud.
å benytte seg av. Det handler ikke primært om det er en kommersiell aktør eller en kommunal aktør, tror jeg. Men dere vil jo helst ikke ha de kommersielle. Nei, vi vil ikke det, for vi vil bruke pengene som vi skal ha både til eldreomsorg og til barnevern for den saks skyld. Alle pengene vi bruker på det skal vi bruke til å gjøre tjenestene bedre, ikke til å skape store profitt for store markedsaktører. Men jeg må spørre deg, det som tar alt fokus i Oslo Rådhus om dagen, det er at din kollega i SV og byrådet Inga Marte Torkelsen har fått et alvorlig varsel mot seg fra leder i utdanningsetaten. Det har fått Kristin Clemet til å spørre om venstresiden egentlig er så opptatt av arbeidsmiljø og at vi skal ha et godt arbeidsliv, og hun mener Torkelsen-saken ikke tyder på det. Ja, det tror jeg, det er jeg helt uenig med i. Altså, vi er veldig opptatt av arbeidsmiljø. Vi er opptatt at vi skal ha tillit til de som jobber i kommunen. Den saken du viser til er en forferdelig trist sak. Det er både en varslersak og det er en stor konflikt. Og jeg håper virkelig at denne saken snart finner sin løsning, for slik at vi kan bruke alle de kreftene vi har, alle de flinke folka vi har, til å skape en bedre skole. Og vi har et varslingssystem i Oslo, slik at varslersaken kommer til, jeg har stor tillit til at den blir behandlet slik alle varslersaker skal behandles. Men betyr det at din kollega Inga Marte Torkelsen også har gjort noe feil? Det kan jeg ikke uttale meg om. Jeg har full tillit til at hun nå gjør hva hun kan for å få en løsning på denne konflikten. For dette er en konflikt som lammer mange og som er forferdelig trist. Og vi skal bruke alle våre krefter på å gjøre en god skole for ungene. La oss gå tilbake igjen til kommunepolitikken. Vi skal videre til Trondheim. I Trondheim så har Rita Ottervik vært ordfører i 15 år. Og denne uka så kom hun endelig ned fra tenkeloftet og fortalte at hun gjerne tar 5 år til. Så kjenner jeg at jeg har engasjementet, jeg har motivasjon til å gjøre en videre jobb for byen, for en bedre eldreomsorg, for bedre skoler, og for de sakene og de utfordringene og de mulighetene, ikke minst som Trondheim står for. Ja, Rita Ottervik er klar for å ta kanskje 20 år faktisk, som det blir i Trondheim i så fall. Men hun vil ikke være med i Politisk kvarter, derfor vender vi oss til deg, Ingrid Skjøtskift, for det er du som er utfordreren for Høyre til neste år. Hvordan skal du klare det dere ikke har klart de 4 siste valgene og bryte den rød-grønne jernrekka i Trondheim? Altså, har jo et godt utgangspunkt nå. Målingene viser at Høyre omtrent er jamstår med Arbeiderpartiet i Trondheim. Det er noe helt nytt. Og det viser jo at mange er opptatt av behovet for fornyelsen, åpenhet og omstilling i Trondheim. Det trengs en ny kurs for Trondheim, og muligheten for et politisk skifte, den er større enn å være på mange år. Men er det egentlig det? Det har vært et veldig turbulent år for Arbeiderpartiet med interne stridigheter og korrupsjonsanklager. Partiet har mistet mange velgere, men den siste målingen jeg så, den viste at de har gått til SV og Rødt. Og det betyr vel egentlig at Trondheim kan bli enda rødere til neste år. Hvorfor får ikke dere disse stemmene i Høyre Skjøtskift? De siste målingene viser jo også at Høyre går betydelig fram, og så har en annen posisjon nå enn vi har hatt tidligere. I tillegg så ser oss at alliansen... Men flertallet er du ikke noe nærmere, eller det? Ja, og så har jeg målingen nå nylig som viser at det var et mandat som skilt mellom sosialistisk og ikke-sosialistisk side i Trondheim. Og det er klart at nå har alliansen rundt Arbeiderpartiet smuldret opp. Venstre sier at de er klart for et annet styre etter neste valg. Senterpartiet sier at de teller på knappene. Pensjonistpartiet sier at nå er det nok. Så det er en helt annen dynamikk inn i Trondheimspolitikken nå enn det har vært tidligere. Og det gir gode muligheter også for Høyre fremover. Ok, vi skal til Bergen også. Arbeiderpartiets byrådsleder Harald Skjelderup i Bergen har sagt at han ikke stiller til 4 nye år. Men det er du, ordfører Marte Mjøs Persen. Du tar 4 år, og så har du sagt også at det gjerne kan være som byrådsleder. Hva får du gjort i den jobben som du ikke kan gjøre som ordfører? Ja, nå overtok jo Arbeiderpartiet makten her i Bergen sammen med Venstre og KrF i 2015, etter at de borgerlige hadde styrt i 12 år. Vi har startet en veldig viktig jobb for å gjøre Bergen både mer miljøvennlig, for å sørge for sosial utjevning i byen vår, trygge arbeidsplasser, og gjøre Bergen rett og slett mer fokusert på fellesskapsløsninger enn det har vært. Og den jobben, den er ikke jeg ferdig med. Og derfor er jeg utrolig glad for at vi har et sterkt lag som stiller til gjenvalg, og at vi
skal fortsette etter 2019 med den jobben vi har gjort. Men du svarte ikke så mye på hvorfor du selv vil bli byrådsleder. Nei, vi er et sterkt lag. Det er jo det som jeg tenker er det viktigste i lokalpolitikken. Det er at vi er veldig mange som ønsker å gjøre en god jobb. Og jeg har lyst til å være med og lede Arbeiderpartiet inn i en spennende valgkamp, hvor vi skal ha fokus på de viktige sakene. For det er sakene som er viktige i lokalpolitikken, først og fremst. La oss gå til en av de sakene. Det er eiendomsskatten, som både Høyre og FRP har sagt kommer til å bli en viktig sak i året som kommer. Der lurer jeg litt på Ingrid Skjøtskifte. Dette er jo en sak som dere vil ta opp i Trondheim spesielt, for der har eiendomsskatten økt. Hva vil Høyre gjøre hvis dere får makta? Ja, i Trondheim så er jo eiendomsskatten i hvert fall firedoblet under det rødgrønne styret, og det betyr jo at kommunen tar inn over 600 millioner kroner i året på eiendomsskatt. Skal du redusere den da, eller? Ja, det første målet må være å stoppe økninga, for det har vært økning omtrent kvart bidige år siden Arbeiderpartiet tok over i Trondheim, og det må sette en stopper for i første runde. Men firedobling, og så vil du bare fryse den? Ja, det er første steget. Og så må vi vurdere hvordan det går an å få trappa den ned. For det er ingen tvil om at eiendomsskatten, den er en urimelig skatt, blir oppfattet som en urimelig skatt av de aller fleste. Jeg tror også at eiendomsskatten hindrer en næringsetablering i Trondheim. Og så har nabokommuner som ikke har eiendomsskatt, og det tror jeg at de tjener på, har et stort fortrinn framfor Trondheim. Så det får trappa ned eiendomsskatten, okay. Det er nødvendig. La meg få spørre deg også, Jens Johan Hjort i Tromsø, for du sa til meg i går at det var veldig viktig å bedre økonomien i Tromsø, det sa du for så vidt her også. Men du vil faktisk også at eiendomsskatten skal gå ned. Hvordan skal du få det til å gå ihop? Ja, vi er helt avhengig av å gjøre noe med økonomien til Tromsø kommune, og det må vi gjøre gjennom å prioritere. Sittende regime synes å ønske å gi noe til alle, og det er ikke en måte man kan drive politikk på. Så vi kommer til å prioritere knallhardt. Det kommer til å gå ut over noen. Og men hvem den, da? Blir jo alle på det? Ja, den skal jeg ikke ta nå på Politisk kvarter, men vi må rett og slett spare det vi kan. Men samtidig så er det akkurat som i Trondheim, så har de røde økt eiendomsskatten. De sa de skulle øke den med mellom 15 og 40 kroner for hver bruker før valget, og så økte de den med 2500 for hver bruker. Og dette har skjedd flere ganger. Vi kan ikke gjøre det sånn at vi har sugerør ned i innbyggernes lommer når vi ikke klarer å prioritere og få økonomien til å gå opp. Vi må sørge for å husholdere med de midlene vi har i kommunen, og det skal vi klare. Marianne Borgen, hvor store sugerør skal dere ha ned i folks lommer? For fire år siden gikk dere til valg faktisk på å innføre eiendomsskatt. Skal den videre oppover? Nei, jeg tror ikke den bør gå oppover, men den har gitt oss et voldsomt flott handlingsrom. Husk på, vi har en sosial eiendomsskatt i Oslo med et bunnfradrag på nesten 5 millioner kroner. Og alle de pengene vi får inn gir oss et handlingsrom. Og hver krone pløyes tilbake til økt velferd til befolkningen. Så eiendomsskatten, i likhet med det som nesten alle andre kommuner i landet har, kommer vi til å fortsette å ha i Oslo. Men vi kommer til å ha en løpende diskusjon på nivå. Men vi har også, i motsetning til de andre kommunene som har snakket der, så har jo vi et bunnfradrag på nesten 5 millioner kroner. Men reduksjon i eiendomsskatten, det kan ingen Oslo-velgere regne med hvis de stemmer på dere? Nei, det som det handler om, altså eiendomsskattdiskusjonen må jo gå på hva vi skal bruke pengene til. Og det er det det egentlig handler om. Dette er et virkemiddel for å sikre folks trygghet og velferd. Hvordan går det i Bergen, Mjøs Persen? Har dere tenkt å redusere eiendomsskatten i årene som kommer? Du samarbeider også med sentrumspartier. Vi har eiendomsskatt som ligger på det samme nivået som når vi overtok i 2015. Og problemet til høyresiden er jo at ikke de har troverdighet. Her i Bergen så fjernet de eiendomsskatten med fyrverkeri og brask og bram, og gjeninnførte det på dobbelt nivå. Så her er det viktig. Det vi har gjort er blant annet å legge til grunn et bunnfradrag, som også Marianne Borgen nevner, som er veldig viktig for å sikre det sosiale. Og så er jo det som ordførerkandidat Høyre i Tromsø sier, nemlig at vi må nødt til å prioritere. Og problemet til
høyresiden er jo nettopp det at det går utover noen når ikke man har en god kommuneøkonomi. Og, vi har sagt der hele tiden, hørtes det ut som om du nærmer deg et punkt om, og jeg må be deg om faktisk å gjøre det, fordi at det vårt... prioritere eldre og barn som det er viktigste. Vår sending er dessverre over. Hjertelig tusen takk. Det kommer til å bli mange dører som skal bankes på i året som kommer.